Så til saken, Andreassen. Stadig flere fond og enkeltinvestorer dropper aksjer i det fossile. Mange brune og svarte aksjer prises langt lavere enn inntjeningen skulle tilsi, mens grønne aksjer prises høyere. Hvordan vurderer investorene dette her? Og hvilken risiko kan trenden ha for Norge som oljenasjon? Dette og veldig mye mer til skal du svare på, Harald Magnus Andresen. Vær så god. Tusen takk for introduksjonen og invitasjonen til å være med på denne klimafrokosten. Du satte opp en sitatrekke og det ting som har skjedd nå i løpet av de siste månedene. Og den listen kan gjøres veldig lang med utspill som har med det skiftet som vi ser som samfunnet er opptatt av, men som også finansbransjen er opptatt av. Skal vi se om jeg får opp presentasjonen? Det kommer sikkert snart til å skje. Der har vi den, vet du. Takk skal du ha. Jeg kalte finansmarkedet det grønne skiftet, og der jeg skal gå inn med mange litt ulike temaer, men egentlig så er konklusjonen fryktelig enkel, og det er at i likhet med mange politikere, stor del av befolkningen, så skjønner investorer, kapitalister, at oljens tidsalder ikke vil vare evig, og det betyr veldig enkelt at ja, selskapet kan tjene penger nå, men de vil neppe tjene penger på det samme virksomheten om 20 og 30 år, og kanskje heller om 10 år kan det være mindre. Og det er veldig enkelt, det går bra med selskapet i dag, sånn, de produserer olje og tjener penger, men de vil neppe komme til å gjøre det på lang sikt, og da skal de ha mindre kapital, og selskapene blir mindre verdt. Den erkjennelsen er det som egentlig har drevet dette reprisingen og fokuset også i finansmarkedet. Verre er det egentlig ikke. Skal vi se når jeg lærer meg å kjøre på den her. På en helt vanlig onsdag i september, det er ikke som, det vet jeg jo ikke enda, for jeg har ikke hatt alle onsdagen enda, men i alle fall den første onsdagen, så var den mest omsatte aksjen på Oslo Børs var Nell, det selskapet som produserer hydrogen, og det ble omsatt for mye mer i det selskapet enn i Equinor. Nell er et ganske lite selskap, det tjener ikke penger, og det ligger langt ut i fremtiden hva det måtte bli, i alle fall et stykke. Equinor tjener mye penger og er en etablert virksomhet, men omsetningen av aksjer på den dagen, og det har vært også andre dager med tilsvarende, var Nell større enn alle andre selskaper på Oslo Børs. Dette er en måte et lite bilde, et snapshot av hvordan fokuset er endret i markedet. Så har vi sett at på børsen så har det blitt hentet inn penger til selskaper som vi definerer innenfor fornybar, ESG, altså miljø, selskaper som tar hensyn til sosiale forhold og er ordentlig på selskapsstyring, governance. Vi ser at selskaper som er innenfor det segmentet har vært i stand til å hente mye penger på Oslo Børs. Og det tallet for 2020, det er bare så langt i år. Av alle emisjoner på Oslo Børs, altså kapitalinnhenting til selskapene, så er nå fornybarsegmentet ESG, som vi definerte her, på ca. 30, overkant av 30%. Og det viser altså hvordan, og tallene er selvfølgelig var pygmestore i de foregående årene, ble bra i 19, og så langt så er vi på full fart til å bli en veldig dominerende inntekt, eller altså selskapet innenfor segmentet er en viktig mottaker av kapital. Og tilsvarende så ser vi, dette er et globalt tall, og vi kan diskutere størrelsen og skala her nå, men vi ser endring i fokus. Dette er penger som kommer inn til fond som sier og prøver å være dyktige på miljø, sosiale forhold og selskapsstyring. Og dette er noe som har skjedd nå. Jeg vil tro når vi får tallet for 2020, så vil det være mye høyere enn for 2019, som vi da så på emisjoner, kapitalinnhenting på Oslo Børs. Så dette er altså et monumentalt skifte vi nå står og ser på. For noen få dager siden i forrige uke, så fikk Storebrand store overskrifter i media. Dette er fra Financial Times, hvor de sier at de ikke vil investere lenger i selskaper, olje- og gasselskaper og gruveselskaper som driver lobbyvirksomhet mot det hva Storebrand oppfatter å være fornuftige endringer i klimapolitikken. Og de sier, altså sjefen for forvaltningen i Storebrand, Jan-Erik Saugestad, sier altså at
klimaendringene er en av de største risikofaktorene som menneskeheten står overfor, og de som lobber mot tiltak for å gjøre, redusere risikoen, de underminerer forsøket, altså underminerer forsøket på å løse krisen. Det er altså rett og slett uakseptabelt å gjøre det. Og han sier at han vil ikke investere i det. Hvis noen av dere tviler på at Jan Erik mener dette på alvor, så burde du ta en prat med han. Han, i alle fall så vidt jeg kan forstå et menneske når han snakker, så er jeg helt overbevist om at det han sier er det han mener. Og uttalelsene litt lengre ned i artikkelen, investorene må være ansvarlige og proaktive, altså ta grep i forbindelse med grønne skifte. Og vi vil ikke være passive aktører som bare venter. Vi vil gjøre noe med det. Og så sier Chevron, som er et av de selskapene som ble svartelistet av Storbrann, at de skal nå se på forslag fra aksjonærene om å bli flinkere på klimasiden. Om de kommer til å bli det, det er jeg usikre på. Men de opplever nå et press fra eierne sine, som er vanvittig mye større enn det har vært noen gang tidligere. Og det er en oppsamling her av selskaper som har meldt at de vil investere, gå helt ut av fossil, eller redusere mye av det de har i fossil. Den listen ble laget for først for noen måneder siden, ikke lenge siden. Antallet selskapet steget fra 1000 til 1250-60. Antall milliarder som de har under forvaltning har steget fra 12 til 14 trilliarder dollar. Og det er et tall som er vanskelig å forholde seg til, men det er også en 15-16% av alle midler som er til forvaltning i denne verden. Det er et veldig høyt tall, og listene blir lengre for hver dag som går. Oljefondet NBIM gikk jo ut av en del oljeselskaper det var vel i fjor de gjorde det, og så skal satse mer på fornybar. Dette er noe som skjer i alle land. I USA, hvor klimapolitikken, i hvert fall ikke den nåværende administrasjonen, så spesielt høyt, så er det også veldig mange selskaper, delstater, universitetsfond og så videre, som tar konklusjon. De ønsker ikke å være investert i fossil industri. Og vi har det på banksiden. Dette er en oversikt som også er sånn, noen uker gammel, og det er sikkert kommet noe lengre. Dette er banker som sier at de ikke vil finansiere kull, og da ulike oljevirksomheter utover, og de også som da vil prioritere grønt er markert her. Jeg tipper på denne listen her nå, eller de grønne feltene har blitt noen flere, og de røde noe lengre. Noen banker velger å gå helt ut av hele olje- og gassegmentet. Den europeiske investeringsbanken skal ikke være investert i fossil, og dette er altså et skifte som skjer. Altså, dette er ikke noe som skjer, altså, kall det at det var noen miljøpartiaktivister eller klimaaktivister i en klimastiftelse et eller annet sted. Dette er altså de største finansielle institusjonene som ser risikoen, og som nå gjør beslutninger om å endre politikken sin. Dette er et kart, og dere skal ikke se på alle her, for det er ikke mulig å lese det. Jeg skal komme tilbake til litt detaljer. Dette er hva Davos-folket er, hva de har vært bekymret for, og hva de er bekymret for nå. Dette er en sånn tabell som World Economic Forum produserer hvert år, fra 2007 her. Så er det satt opp, hva er det sjefene i denne verden er opptatt av som problemer? Og det grønne er grønt, og de andre er, det er utfordring på teknologi, det er på forhold i økonomien, som er det blå, mye rundt finanskrisen var det økonomisk fokus, sosiale forhold, sånn som pandemier eller ulikhet og så videre, er de røde, og teknologisk trussel, altså på cyber security og sånne ting, er de fiolette her. Og det dere ser her, det er at den har blitt grønnere og grønnere hvert år som går. Og i 2020 så var listen over det som er sannsynlig vil bli, eller er sannsynligvis de største risikofaktorene, alle er grønne, og de som kan få størst innvirkning er de fleste også blitt grønne. Og denne grønningen av oppfatningen blant verdens ledere er et godt bilde på endringen i oppmerksomheten og fokuset på det. Og her er bare nærbildet
på 2019 og på 2020 på der hvor risken kan være størst. Og her ser dere det er vær. Det er at vi ikke er i stand til å gjøre noe med, altså ikke klare å samle oss om en klimapolitikk, endringer, naturkatastrofer, biodiversitet og human made, altså menneskelagde økologiske katastrofer. Så det er en veldig, veldig endring, og som sagt, det ligger altså øverst oppe til høyre på denne her, og det betyr at det er både viktig og at det er stor risiko for det, at det er viktig, og det er grunnen til at fokuset dreies mot de faktorene. Nå er det sånn at det er ofte sjefen opptatt av det som var problemet i går, og før pandemien, og dette var da tatt opp før korona kom, så var lokket en internasjonal, det er vel infection, altså en pandemi i Europa, så var ikke den som var den største faren, den mest sannsynlige, eller den største kostnaden hvis det skulle gå gærent. Men, og jeg tipper at den kommer til å skli oppover, men det er likevel et godt bilde på hva folk fokuserer på i arbeidet sitt. Dette er bare en måte for meg å prøve å strukturere når jeg tenker på det. Altså, hvem er det som har ansvaret? Hvem er det som kan bidra? Og det er klart at på toppen så står på en måte folket. Folket via politikken. Og dette er da økonomens favoritt, at det politiske systemet, basert på de preferansene folket har, setter målene og bidrar til å sette riktige priser og få gitt signal til de økonomiske aktørene at de skal oppføre seg riktig. Jeg tror Jens Stoltenberg vil kunne starte med den første linjen, vil jeg tro. Og det er altså at vi lar økonomien få beskjed om å ta hensyn til de eksterne effektene av det vi driver med. Dette er en sånn helt klassisk måte for en økonom å tenke på. Vi kan bidra til en serie teknologiutvikling, men mange økonomer vil jo skjønne at det er ikke så enkelt, for vet jo ikke staten, vet jo ikke alltid hva som er det riktige å satse på. Men åpenbart så har mye teknologiutvikling skjedd ved statlig bistand og initiering, og det er helt åpenbart at stater har ansvar for det. Til nød, direkte regulering, jeg sier til nød, er fordi at de er ofte vanskelige og firkanta, og de har ofte ikke intenderte konsekvenser, så vi er mye mer i favør over at vi skal ha en fornuftig politikk som gir riktige signaler. Men det er klart at det er mitt startpunkt. Samtidig så erkjenner jeg jo at løsningene på problemene kommer i alle fall fra teknologisiden. Hvis vi da ikke skal si at vi skal omtrent tilbake til stenalderen, altså redusere materiell levestandarden vesentlig, så vil teknologi være det som måtte bringe oss fra det ene til det andre. Og her kan selvsagt politikk påvirke. Og det vi ser som helt grunnleggende nå, det er at det som skjer av utvikling på teknologisiden, drevet av både politikk og drevet av også det fokuset vi, som jeg kommer tilbake til på nedsiden, på markedene eller fra bedriftssiden, presser nå fram teknologiutvikling i et formidabelt tempo, og som gjør at på et eller annet vis så kan politikk bli mindre viktig fordi teknologien har tatt over. Jeg tror det er for tidlig å si at det slaget er vunnet nå, men det har gått faderlig fort på mange områder i løpet av de siste 10 årene. Og så er det da det siste som er mitt fokus på markedet. Vi kunne satt bedrifter også under her. Men jeg tar det via, jeg kaller dem kapitalister og investorer, fordi at bedrifter, og man kan også ta bedriftsledere, altså bedrifter er personer som samarbeider om å løse problemer og tjene penger. Og det vi ser nå, det er, som jeg har illustrert til å begynne med, det er at investorer som er på jakt etter avkastning, og som er på jakt etter å redusere risiko for at avkastning kan få, altså de som da styrer kapitalstrømmene, de fokuserer nå på en helt annen måte enn det de gjorde for kun få år tilbake. Altså motivasjonen her er nok delt, altså er nok både positive eller ikke så negative, men det er nok, altså dette er mennesker, vi er mennesker i finansmarkedet, sånn som dere er, vi er ikke noen forskjellige, bedriftsledere er det, de rike kapitalistene er det, og de veldig mange som driver med investeringer, eller tar beslutninger ved driftene, de vil drive med ting de kan stå ved. Det er mange som ikke kan tenke seg, det er mange selskaper som jeg ikke personlig kunne tenkt meg vært investert i, fordi at jeg liker ikke det de driver med. Og det at vi har etiske vurderinger av hva som er aktverdig virksomhet, og fornuftig virksomhet på lang sikt å drive med,
det tror jeg utenkelig at vi ikke skal ha. Sånn som Norges oljefondet tar ut selskaper som driver med barnearbeid for eksempel, og ikke er korrupte og mange sånne ting. Så vi vet at vi som investorer tar beslutninger som har noe annet enn bare penger i seg. Det er sikkert noen som er ordentlig rå som bare tenker på penger alltid, men de er egentlig mindretall. Vi er humans. Eller jeg satte på her at the Russians love the children too, som Sting sang om. Dere kan gjerne mistenke motivene deres, men det finnes gode sider også ved kalde kapitalistene. Og så ser vi på de som er da mellommenn her, som er banker, meglere, fond og pensjonskasser, som da skal jobbe med andre aktører i økonomien, og fond og pensjonskasser skal da hente inn penger og forvalte penger for deg og meg, og for vanlige folk, og for universiteter og kommuner og hva de måtte ha, så er de nødt til å tilpasse seg de ønskene som kundene har. Og da er kundene i stor grad folket, representert på ulike vis. Dels så ønsker de at for egen del, altså mellommennene, vi ønsker å kunne stå opprest for det vi gjør vi også. Og uansett må de, om de ikke mente det selv, så må de gjøre det av forretningsmessige årsaker, fordi deres kunder krever at de gjør det. Det er selvsagt nå at det er mye greenwashing. Det er et vanskelig tema, vanskelig å beregne en god del ting. Men jeg tror at vi skal ta institusjonene, investorene på alvor når de, og ta dem på ordet når de sier det. Altså å si at de mener det de sier, veldig mange av dem. Dette er en realitet for dem. Dette er mot rammen min, og så skal jeg gå mer inn på det som er på markedssiden. Jeg har... Jeg tror vi kan si at det grønne skiftet i markedene er noe av det viktigste siden dotcom, ikke noe, finanskrise, som selvfølgelig var en forferdelig periode for hele økonomien og for finansmarkedene. Men som tema i markedene så er nok dette største siden dotcom. Og det er egentlig, tror jeg, større også enn disse fangaksjene, altså Facebook, Amazon og Apple og Netflix og Google-aksjene i USA, som har vært et veldig viktig tema. Så du kan si at jeg har konkurrert med det grønne i de siste året, eller par årene, men sånn som hovedtema så er nok det grønne skiftet det viktigste. Og som sagt, de vet at de vil bidra, og andre vet at de har ikke noe valg. Det er altså, jeg prøvde å få en oversikt over alle initiativ som er tatt, og her sitter det tilhører som kan mye, mye mer om det enn meg. Og Jeanette Bergan fra KLP sitter midt i grøten og kan det mye bedre enn det jeg kan. Men det er altså utallige utspill fra FN han har sagt, og nedover via EU, og en rekke privat initiativ, og de kommer stadig vekk. Jeg har en sånn TCFD, hva den heter da, forkortelsen her, TCFD, som er en sånn Task Force for Climate Related Financial Disclosure, som går veldig mye inn på hvordan selskaper skal rapportere klimarisiko i regnskapene. Jeg nevnte her at forvaltere går ut av fossil. Det har nylig kommet til et utspill fra Partnership for Carbon Accounting and Financials, PCAF. Og sånn, mottoet er at de må få kunnskap, og de må kunne sette tall på det. Og her er det igjen, selv om USA måtte ikke være med på så mye på klima som land, så er også bankene med, og mange, veldig mange bedrifter er med, selv om det kanskje er færre enn en del andre land, i hvert fall på oljesiden. Finansinstitusjoner skjønner at det er et problem, og de er med på dette initiativet, og flere slutter seg til. ESG-delen av det er vanskeligere enn klima på en måte, altså i hvert fall S og G kan være vanskeligere enn klima, selv om klima også er vanskelig. Det er et ungt, målemetoden er unge, det er et ungt marked så å si for å finne ut av det, men jeg tror vi er på vei. Det er store sprik per i dag, men jeg tipper på at de sprikene kommer til å bli mindre i løpet av de neste årene. Som det er på alle ting når vi starter opp, så er vi usikre og kan ikke nok om det, og vi kommer til å bli bedre. Dette er bare bilder på selskaper i USA som kommer med vurdering av klimarisiko, som er snart oppe i 70%, selv om det ikke kreves i lovverket i USA. De har ikke vært villige til å gjøre det. Andre land er det litt mer, ja, det er litt, noe er lov og noe er i regnskapsregler som vi har, men de er på vei der også. Og vi ser det altså, bare for å slå inn spikeren, at det er langt flere investorer som nå er jobbet systematisk med ESG-utfordringer. Altså, det skiftet fra 2018, hadde vi tatt med 2017, så var det mye lavere. Nå er 73% driver et
et strukturert arbeid for å forstå hva som skjer og konsekvenser for sine investeringer. Så dette ikke noe, som sagt, dette ikke noen hipstere på Grünerløkka som har skjønt at verden skal endres når du sykler frem og tilbake fra der du bor til kaffebaren. Dette noe helt annet og mye mer dyptleggende. Dette fra DNB som bare viser et sånt kart som de har presentert for hva de ser etter og fokuserer på, og det blir stadig flere piler på det kartet. Jeg kan sikkert Jeanette hjelpe meg med om at eventuelt rette opp tallene. Det flere, hva vi kan kalle det, dedikerte ESG-forvaltere. De utgjør kanskje 10-20% av teamene som de har på investeringer, men i realiteten at alle forvalterne må ta inn over seg utfordringer under ESG, og det en del av de tingene de arbeider med. Og dette bare en liten oversikt. Den kollega Petter Hermanrud, han for øvrig bidratt til veldig mye av det jeg snakker om i dag, og han kunne like gjerne holdt foredraget for øvrig. En kjempeartig fyr. Dette bare et eksempel. Det hentet fra ting som DNB Storebrand og KLP har publisert at de ser på. Og som du ser, de går ned i grøten. Det er ikke på det overflatenivå som jeg nå snakker om. De går langt inn i hva selskapene rapporterer, hva de burde rapportere om, og har en veldig klar policy på å rapportere og melde, og være måte å si fra til selskapene, alene sammen med andre, hva de forventer at selskapene skal gjøre. Og selvfølgelig NBIM, oljefondet på saken. Dette bare et lite klipp over noen av de paperene de har. Expectations document, som altså hva NBIM forventer at selskapene som de investerer skal gjøre. Og de har en veldig klar policy på både på klima og på nærliggende forhold. Og som en del av den strømmen som vi nå ser fra investorsiden, at de presser selskapene kort og godt til å forholde seg til det, i den grad de ikke gjort det selv allerede. Og det som sagt en massiv endring som er i gang. Og for mange, hvis jeg hadde holdt et foredrag for nordmenn flest, nå vet jeg ikke hva dere ser i oppløsning på skjerm her, for den ikke så god på, og det var små skrift også, den grafen jeg kopierte inn her. Dette hvordan folk vurderer klimapolitikk litt løselig vist med en internasjonal undersøkelse, og det kan sikkert diskuteres. Men Norge ligger på bunnen her. Nordmenn mindre det er mer klimaskeptikere enn det andre land er. Jeg tror på bunnen av lista så ligger vel USA og Saudi-Arabia sammen med oss. Et godt selskap selvfølgelig. Men snart vi kan diskutere metoder her og hvordan det er gjort. Men at vi ligger i tet, det er faktisk ikke riktig. Det er ikke så rart. Vi har jo sittet med begge bein i oljetønna, ønsker at gjerne den skal kunne vare evig. Men resten av verden har faktisk kommet lengre enn oss, eller i hvert fall når det gjelder holdninger i mange land har kommet lengre enn der i Norge. Og det gjør også da at norske selskaper som i det røde strekene her, som vi har fått noe tall på å putte inn på klimarapportering, Norge ligger gjennomgående dårligere an enn det norske selskaper ligger gjennomgående dårligere an enn selskaper ute. Men det skjer altså som sagt også mye i norske selskaper som skjerper seg, og de har jo da begynt å skrive vanvittig mye mer om det i årsrapportene. De har blitt mye større enn før, og veldig mye av den økningen knyttet til omtale av ESG. Og det at man bruker mye tid på omtaler skyldes nok også at det vanskelig å kvantifisere en god del ting og sette tall på det. Og vi har ikke funnet standardene for å gjøre det ordentlig, og da blir det mange ord, og da det selvfølgelig fare for at det blir informasjon drukner alle ordene. Men at de gjør forsøk på det, helt åpenbart. Dette et, som sagt, dere ser det grafer nå fra Finansanalytikerforeningen. Og min kollega Petter Hermanrud som har skrevet det for dem, og jeg tok det inn i sin helhet her, bare så det ikke viser at det jeg som har skrevet det min. At de selvsagt urolige for at det blir information overload, og at de får frem de relevante poengene godt nok, at sentral informasjon drukner. Det kan være en trend som Statoils, at de har rapportert alle tapene i USA, men det er ingen som har vært i stand til å finne ut, heller ikke de som satt i styret. Men det jeg måtte kalle barnesykdommene ved det, det imponerende er hva som har skjedd på dette området på veldig kort tid. Og altså det mange undersøkelser, dette fra Ernst & Young, som vil ha informasjonen i årsrapportene som de da får. Og
et veldig fokus, altså Fondsanalytikerforeningen, eller Finansanalytikerforeningen for de som da jobber i meglerhusene, sånn i hovedsak, og driver med finansanalyse. Og der har blitt et kjempetema. Altså, vi må være med på det, sånn som våre kunder er. Og vi er vant til å analysere på et kryss og tvers mellom ting, og da være med på å stille krav til hva selskapene skal gjøre. Dette er en, jeg synes jeg er ganske tempo i det, er det kanskje som overrasket meg mest i løpet av de siste årene, hvor fort dette har kommet inn, og hvor seriøst ulike aktører tar det. Men som sagt, på ESG så er det vrient. Dette er ratinger fra to ulike byråer som driver med. Det er mange som gjør det. Og jeg har ikke foretatt en full screening nå av alle, og det er kanskje noen av dere som hører på som har gjort. Her er selskapene vurdert av den ene og den andre, og som du ser så er det bare en ren haglsky. Det er omtrent ingen sammenheng mellom hva den ene og den andre sier. Så dette viser at det er et umodent felt, og at det er mye arbeid som må gjøres for å øke presisjonsnivået. Men det er for ikke viljen det står på, som vi nå har sett. Og det kom et utspill her for bare noen få dager siden, hvor, dette er også fra Financial Times, hvor de sier at de må nå arbeide med å få bedre standarder for rapportering på dette området. Og jeg tror det kommer til å lykkes, gitt det alle de ressursene som nå settes inn på å få det til. Så skal jeg ta litt hva som skjer på aksjemarkedet, og det er en liten fortelling om hva det grønne skiftet her har bidratt til. Vi har, mine kollegaer, ikke jeg som har laget det, mine kollegaer her har laget en indeks av, jeg kalte dem de gode aksjene, som gjør de riktige tingene. Her er sol, det er vind, det er hydrogen, det er avfall, resirkulering, og dere ser selskapsnavnene. Scanship har blitt Bob i mellomtiden, uten jeg glemte å endre det her nå. Og så ser vi hva som har skjedd med aksjekursen på disse selskapene fra 2017 til i dag. Og de har steget altså da nesten 600%. De fikk en knekk under korona selvfølgelig, som alle andre deler av aksjemarkedet fikk, men er nå langt over der det kom fra før korona. Så disse selskapene har vært veldig populære blant investorene, rett eller galt. Syndens aksjer. Og da har vi en samling av selskaper som er i eller nær Norge. Vi har kull, vi har tobakk, alkohol, atomvåpen, gambling, porno og forbrukerbanker. Det verste av alt. Nå er ikke mindreavkastningen dramatisk, men den har vært klart mindre enn for aksjemarkedet samlet. Og som dere ser selvfølgelig helt annet, den er 8% opp da siden 2017. Og det er lavere enn før korona. Oslo Børs også litt lavere enn før korona, mens andre er høyere. Men det har vært klart dårlig avkastning på disse aksjene. Og det, den sektoren som har vært aller minst populær, eller mest upopulær, det er energiaksjene. Her bare lagt inn S&P 500, altså de fem blant energiaksjene, og det er realiteten olje og gass i USA, blant de 500 største selskapene. Her er aksjekursen nesten halvert siden 2017. Det er noen som altså da har gått nesten 7 ganger. Noen er halvert. Dette er det verste altså du kunne eid i denne perioden. Det har vært fossil olje- og gassaksjer. Og dette er altså et monumentalt skifte som påvirker fryktelig mange beslutninger. Og veldig enkelt, når aksjekursen har steget mye, så er det veldig enkelt og billig for selskapene å hente kapital i markedet. Da har Nell, et forholdsvis lite hydrogenselskap, eller er den verdikjeden, hentet inn, jeg vet ikke hvor mye det er nå, et par milliarder fall over børsen, som altså er et enormt tilskudd for det selskapet. Mens det er ingen som tenker seg å hente inn, det er noen som har klart å hente inn litt annet penger, men det er veldig, veldig tungt for selskaper innenfor dette segmentet å hente ny kapital. Nå trenger de ikke så mye heller, for de investerer mindre, og eierne vil ha pengene ut, eller putte dem inn, men konsekvensen av aksjekursen er ganske hardhent. Nå kommer jeg formaningen, jeg skal komme tilbake den senere også. Jeg tror ikke at kapitalistene blir så rike som du håper på lang sikt. Til slutt så vil jeg også innenfor dette området her, som alle andre som har blitt veldig populære, bli over- og ferdiginvesteringer. Det kan nok sies at det er lenge til å bli overinvesteringer på det grønne, for vi trengs veldig mye kapital uten at jeg skal gå gjennom hva vi tror om det her. Det kan mange høre mye mer også om, men det skal veldig store investeringer til for å bytte ut en infrastruktur med en annen.
Så sånn sett kan det ta lang tid for å bli overinvestering, men at det blir ferdig investering helt åpenbart at det kommer til å bli. Men det at aksjekurset stiger, det har altså den effekten at de bidrar til så å si, å redde verden. Kapitalen kommer nå dit den skal. Og kapitalistene gjør det faktisk før politikerne har fått ordentlig ut fingeren. Hadde vi vært i stand til å etablere et godt regime for prising av karbon, for eksempel, altså CO2-prising, så hadde det vært mye enklere for kapitalistene å ta sjansen på å gå grønt. Nå gjør de det før prisen på karbon har kommet så høyt opp, CO2-utslippene har kommet så høyt opp, at mange av prosjektene er lønnsomme. De gambler på at det politikerne sier kommer til å levere i årene som kommer, og de løper foran og legger pengene på gata, så at de grønne selskapene kan plukke dem opp, før politikerne har levert. Jeg har noe tak på hvordan kapitalismen fungerer, fordi kapitalister flest ikke forstår hvordan kapitalismen fungerer. Altså, de offrer seg både når det gjelder de økonomiske syklene, men også på de mer korte bildet, men også på de lange tingene. De som investerte i ny teknologi har aldri blitt så rike som det de trodde, enten det var jernbaner eller skip eller internett for den del, eller noe grønt, men ikke fortell det til dem, det trenger du ikke, for nå, akkurat nå så trenger vi egentlig penger deres, i hvert fall vil mange av dere mene det, så la dem holde på og investere. Om de ikke blir rike på det selv, så får i hvert fall samfunnet den kapitaltilgangen til områdene som de trenger. Jeg satt opp her bare, altså det er jo ikke, det er banalt. Dette er, det vi aksjeanalytikere er veldig glad i, det er PE. Det er aksjekursen i forhold til inntjeningen i selskapet. Og en sånn normal PE, det kan ligge på en, at det sånn, la oss si en 10-gangen, 15-gangen, kanskje opp i 20-gangen, da er det ganske dyrt selskap. Er det 10-gangen, 5-gangen, så er det ganske billig selskap. Da tjener du mye i forhold til aksjekursen. Og her har vi de grønne kontra de røde. De gode kontra de onde aksjer, syndens aksjer, og da ser dere her at de grønne aksjene, de prises forferdelig høyt i forhold til inntjeningen, og mange av dem har ikke inntjening i hele tatt, og da blir jo selvfølgelig P-en uendelig høy, den er ikke meningsfull, men de andre også ligger da på veldig mange selskaper her, ligger høyt priset sånn ut fra standardmål, mens da oljeselskap og de andre syndens aksjer, de ligger på svært lave multipler. Og det var det jeg sa til å begynne med. Det er ikke noe galt med inntjeningen i mange av disse selskapene nå, men investorene har fått en forståelse av, og de tror ikke at dette er bærekraftig, på, når sagt, i økonomisk forstand da, for disse selskapene. De kommer til å tape inntjening raskere, og derfor har selskapene fått en lav verdi i forhold til hva de tjener nå i dag. Og dette er altså, som jeg skal vise etterpå en mer tall på også, et enorm endring i løpet av da de siste årene. Og dette er et godt bilde på, det er jo ikke, altså når du investerer, så investerer du ikke ut fra hva selskapet skal gjøre i dag, og heller ikke i morgen, men du investerer ut fra hva du tror selskapet og forventer at selskapet skal kunne klare i over i morgen, i over i morgen. Markedsaktørene ser fremover, de ser ikke på resultatene som har vært, men på de resultatene de venter å kunne få fremover. Selvsagt er usikkerheten stor, og risikoen dermed stor, men de ser på hvor måte pengene har tatt veien, når vi ser hvor det havner hen. Dette er et bilde på de grønne aksjene i forhold til Nasdaq, tilbake til hvor vi rebaserer Nasdaq, slik at den var på toppen da, i våren 2000 og i år 2000, og så har vi lagt på de grønne her. Og som dere ser, så har det gått strak av vegen, om det er mange som da trekker parallellene at dette er en boble. Nå er nok norske selskaper spesielle, hvis de er spesielle, de nordiske er også noe spesielle, det er ikke det tilsvarende i USA. Selv om de sorte aksjene eller de oljeaksjene er upopulære, så har ikke de grønne blitt like populære. Sånn så kan nok vi stikke oss litt ut her. Men på en annen side så er det jo amerikanske selskaper som er på det grønne som har gått enda mer. Tesla for eksempel, som har gått skyrocketing her i løpet av de siste årene. Og det var en god forvalter i Nordea, Robert Ness. Jeg mener han, jeg fant ikke referansen, jeg skal prøve å søke han opp i går når jeg lagde dette her. Jeg mener han har anslått at dersom Tesla tar 20% av bilmarkedet i verden, så går det helt greit. I dag har det vel omtrent altså, 0,5% av det. Så her er det nok moden for store skuffelser på enkeltselskap, men selve caset kan være riktig. Det samme som var med internetaksjene. Det var en boble, en håpløs boble. Den sprakk, men det blir tilført penger til de selskapene som i de siste neste 20 årene endret verden, og som vi pleier å si, internettet har kommet for å bli,
og det ble skapt, ikke internettet ble ikke skapt, men måtte startskuddet for bruken av det, ble under IT-bobla som tilførte fryktelig mye penger til selskaper som etterpå bidro til å endre verden. Det underliggende på teknologisiden er veldig enkelt, at vi altså har hatt dette på sol, kostnader, og hvor mye vi installerer og ny kapasitet. Og det er så helt banalt. Når vi har produsert mer, flere solceller, så har vi klart å gjøre det på en billigere måte. Tyskerne var veldig foregangsmenn her og finansierte mye utviklingen, og prisene har stupt. Det har ført til at det har blitt konkurransedyktig mot andre måter å produsere på. Delvis med offentlige subsidier, men etter hvert så blir det også konkurransedyktig uten, og vi har fått installasjoner som har skutt i været. De kommer sannsynligvis til å stige også mye herfra. Og det vi ser er at kostnadene faller, og det er mange måter å beregne det på, men i mange steder nå, med hvor det er gode forhold for det, og hvor strømforbruket ikke er for variabelt, det er noe med batteri og lagring selvfølgelig som er utfordrende, så ligger altså sol på lavere kostnader enn alternative måter å fremskaffe det på. Så og da er det på en måte ikke politikken lenger. Politikken var avgjørende for å få subsidiert produksjonen så at den kom i gang. Men i dag så har teknologien gått såpass langt at det blir konkurransedyktig uten subsidier. Det er mange forbehold her når vi skal diskutere hva energien er, når den produseres, variasjoner og så videre. Men retningen er helt utvilsomt satt. Jeg har ikke kommentert Green Bond, så jeg skal gjøre det bare veldig kort. Det er et veldig interessant fenomen. Bedrifter som mener at de er grønne nok, kan få en grønn stempel. Cicero for eksempel er med på å gi sånne stempler. Det bidrar til at de får finansiert seg i markedet til en litt lavere pris enn vanlige obligasjoner. Og en god del selskaper har brukt muligheten. Ikke et megamarked i Norge foreløpig, men det er på veien. Og vi ser på volumene her, de stiger. Skal ta en liten reklampause før jeg skal runde av. Og reklampausen er ikke helt irrelevant. Dette er et sånn skrytebilde vi pleier å ha med oss fra Sparebank 1 Markets, som også er et meglerhus, som er med og henter inn penger til selskaper. Her er det energiselskaper, også vi har med oss oljeselskaper her. Men dere ser her på navnene på selskapene, ja, så har vi noe gammel energi her, eller noe fossil her. Men det alt overveiende er på den grønne siden. Mange selskaper, både på kraftforsyning, hydrogen har jeg vært med på, med Nell i flere runder. Jeg har vært med Scatec Solar, og dere ser listen her, den er lang. Så det er en måte, dette er et viktig forretningsområde for oss. Så for oss å være opptatt av og forstå hva som skjer, hva selskapene trenger, hva investorene er interessert i, ja, det er helt nødvendig for oss for å kunne drive butikken vår. Det er her vi kjenner pengene våre. Og vi har vært med på mange andre selskaper også innenfor energisegmentet enn det jeg nevnte på den forrige, med ansatte som vi har nå, eller der vi jobbet tidligere. Så vi er den største aktøren på dette feltet i norske markedet. Skal jeg si litt mer om olje og gass? For nå er reklampausen over. Jeg nevnte her at forvalterne vil ut i bøtter og spann. Jeg nevnte at bankene vil ut, og det har hatt konsekvenser. Her har jeg prøvd å illustrere det på en veldig enkel måte. Jeg tar oljeprisen, det er den beige streken på grafen til venstre. Og så tar jeg den blå streken, det er hvordan energiselskaper utvikler seg i forhold til det samlede verdensmarkedet for aksjer. Og som dere ser, før 2017 her, så var det en veldig tett sammenheng. Jeg kunne vise den lengre tilbake i tid, og det viser jeg på XY-diagrammet på høyre side. Det er det samme tallene som jeg har til venstre. Jeg har bare tatt da på X-aksen her, så er oljeprisen, og på Y-aksen oppover, så er relative verdsettingen, eller i hvert fall verdien da, og avkastningen for eierne av å sitte med energi i forhold til å sitte med aksjemarkedet. Og det ser her er at oljeprisen er en veldig viktig driver for verdien av oljeselskapene. Ikke overraskende at prisen på olje, ja, den påvirker inntjeningen og dermed kursen på oljeselskapene. Men det vi har sett er at fra 2017 av cirka, og det var ganske presist når det skjedde, det ser vi på grafen på begge sider av foilen her, så var det et massivt skift nedover. Og det betyr altså at for en gitt oljepris så betaler man mye mindre for oljeselskap i forhold til resten av andre selskaper i denne verden enn det man gjorde før. Dette er det enkleste bildet på hvor upopulære oljeaksjene har blitt. Og det skyldes
at investoren ikke tror at ja, de tjener penger nå, det bestemmer seg av oljeprisen i dag, men de tror ikke at dette kommer til å vare enten at de har et bilde at oljeprisen skal ned, eller at de skal, at produksjonen skal sluttes av tidligere. For verdien av oljeselskapene jo ikke hva de produserer i dag, men hva de skal produsere de neste både 10, 20 og 30 årene. Det bestemmer verdsettingen i markedet. Og faktisk nå det siste så har vi tatt et nytt velt ned. Oljeprisen har jo steget etter koronabunnen, da var ned på 20 dollar fatet, og nå den oppe i 45 cirka. Mens og oljeaksjene har kommet fra bunnen, så det omtrent priset likt. Men altså fra bunnen så har jo oljeprisen blitt mye, mye høyere, men oljeskapene har da tapt terreng i forhold til resten av aksjemarkedet. Dette er det enkleste bildet på det kalde, i hvert fall om ikke på det grønne skiftet, så i hvert fall på skiftet ut av fossil sett fra investorenes side. Et veldig, synes jeg da, fascinerende bilde på en endring i vurderingen av fremtidsutsiktene for oljeselskapene. Men det betyr også samtidig at oljeselskapene, for de tjener jo penger på vanlig måte, de kan betale mye mer i utbytte enn noen andre kan gjøre. Så vurdert ut fra det så ser oljeselskapene forferdelig billig ut. De prises på lav PE, de har en høy utbytteprosent. Hvis du går i banken så får du null, og kjøper energiselskap så får du 7% utbytte av den kursen du har. Men det sier altså, selv om du får 7% utbytte, så vil ikke eierne sitte med det. Fordi de er redde for at det kan skje noe med kursene fremover. Kanskje er den nå angsten overdrevet ettersom oljeselskapene allerede er så populære, men det er realiteten. Og her er det veldig fascinerende ut fra som prising av oljeselskaper i forhold til hva investorene vil. Vi kan dele inn investorene i verden i tre biter til dette formålet. Det er de som har bestemt seg for å gå ut av fossil. Det er nå 15-16%, det blir snart 20, kanskje enda mer. Så har vi de som vi kaller indeksforvaltere. De sitter med aksjemarkedet, tar ikke standpunkt overhodet. Oljefond er der omtrentlig. Bortsett fra det har gått litt ut av olje. Men det er indeksforvaltere, og de skal bare kjøpe børsindeksene hvor oljeselskapet er en del. Og så er det alle andre. Per definisjon så skal aksjene fordeles på de tre gruppene. Og dersom det er sånn at de som før hadde aksjer, som i dag har blitt ikke oljeaksjer, de som har gått ut av fossil, de aksjene må nå kjøpes, de kjøpes ikke av indeksforvalterne, for de skal ha det samme som før. De må kjøpes av alle andre investorer som egentlig hadde vært godt forsynt med oljeaksjer. De må kjøpe per definisjon de som aksjene som de som har dem, hadde dem i går, vil ut av. Og det gjør at vi må presse prisen ned på aksjene for å få de uvillige kjøperne som hadde nok utgangspunktet til å ta over de aksjene. Og gitt at det er flere som skal ut av fossil, måtte uavhengig av økonomien i det på sett og vis, de vet at dette er ikke fremtiden, vi ikke har det, som det også nevnte i introduksjonen her, ja, så vil dette kunne gå lengre i prising, og til slutt altså oljeselskapene kan bli veldig billige. Du finner alltid en kjøper, men at a price, og den prisen må ned, for det må være grovt overvektet oljeaksjer. Husk på det, de investorene som ikke har gått ut av fossil, de får nå en stor overvekt av oljeaksjer i sin portefølje, uten at de har bedt om det på sett og vis. Når det gjelder utsiktene, så var det litt av det jeg nevnte i sted på bobletendensen, og dette er et veldig enkelt skjema, fordi dere som har vært borte og størt økonomi, så husker dere svinesykelen, Cobweb, Hog Cycles, det var også prisingsinvesteringssykelen. Hvis det av en eller annen grunn er høy pris på et marked en gang, så vil alle investere der, og så blir investert for mye, og tilbudet blir for stort, og prisen faller. Er prisen for lav, eller veldig lav enn på et tidspunkt, som for eksempel på oljeselskaper i dag, så blir det lite investering i ny kapasitet. Du kjøper heller et gammelt selskap som du kan få billig. Du får utbytter ut av det stedet for å investere, og dermed så blir det for lite olje, og så kommer det tilbake i fase 3, hvor pilene snur. Vi får se hvor vi er på det grønne. Jeg tror at dette er et godt bilde av hvordan kapitalismen fungerer. I dag er det de sorte aksjene som er upopulære og de grønne populære, og det, jeg tror ikke det vil være sånn til evig tid, men som sagt ikke si til kapitalistene, det er veldig bra at de kommer med penger, og mange av dem har jo offret seg og kastet seg på sverdet uten at det var det de trodde de gjorde når de gjorde det, men dette er sånn dynamikken i kapitalismen. Og så er det da sånn at vi kan jo mene mye om olje og utsiktene for olje, men det er viktig å være klar over at hvis vi ikke investerer i olje, så faller oljeproduksjonen dramatisk. 8-9% per år. Det er mer enn før, for nå har vi mye skiferoljeproduksjon i USA, den blir borte etter 2-3 år.
når du har investert i et felt. Det er nesten så du kan ta det som driftskostnader i stedet for å kalle det investeringer. Men uten investeringer så stuper oljeproduksjon, for du tømmer ut de feltene du har. Og samme hvilket grønt skifte vi måtte lage oss et bilde av, så faller oljeproduksjonen uten investeringer mye mer enn det etterspørselen kan tenkes å falle. Og det betyr altså litt enkelt sagt, det trengs store oljeinvesteringer for å hindre stup i produksjonen. Og jeg tror sånn sett at angsten for stranded assets, altså at vi sitter igjen med kjempeinvesteringer som vi ikke får brukt, er overdrevet. Ja, det finnes funn som er gjort som helt sikkert kommer bli liggende, men det er ikke de som er bygget ut. Jeg tror av de som er bygget ut hvor store plattformer eller installasjoner som produseres, så kommer vi til å tømme de feltene før oljealderen er over. Og det gjør at det er ikke så overbevist om at det er så massive feilinvesteringer. Det kan være på noe på letesiden på områder som det ikke er verdt å hente olje fra. Jeg har for gitt at vi kan hente mye olje billig fra Midtøsten blant annet, hvis det politisk lar seg gjennomføre, eller det er stabil nok til å kunne produsere. Og jeg tror at det fokuset på nedskrivninger i oljeselskapene, dels på grunn av lavere oljepris og noen andre vurderinger, er litt overdrevet. Aksjemarkedet bryr seg egentlig ikke om nedskrivningene investeringer som er gjort. Det ligger allerede i aksjekursen. Og det at selskapene annonserer nedskrivning, det har ikke så langt påvirket aksjekursen. Det er mer en refleks av at utsiktene for olje er endret, og at de tar ned verdiene. Men at det underliggende, som at oljealderen har en kortere periode, ja, det påvirker vekstpotensialet for å måtte leve lengden på selskapene. Men det kan være utmerket, det vi kaller det cash cow, som det heter. Det er et selskap som ikke trenger å investere, som bare kan betale utbytte. Det har over tid vist seg å være veldig gode investeringer for investorene. Og sånn sett kan de kjøpe oljeaksjer i dag, bare vi får dratt opp fossil-exiten enda litt til, så at alle som har solgt seg ut, så kan det bli så billig at du kan tjene gode penger på det som kapitalist. Hvis du har mage til å holde på med sånt. Og jeg bare viser deg sammen nå i en graf, i samme hvordan det går med etterspørselsutviklingen, så er det depletion, altså reduksjon i produksjon i felt vi har, som bestemmer hvor mye vi må produsere. Så selv om vi går til nullvekst eller minus, 1 million fat om dagen av 100 for eksempel, så vil det fortsatt måtte investeres veldig mye i nye felt. Også i Nordsjøen sannsynligvis. Hvor vi gjør det kan vi selvfølgelig diskutere, men det trengs altså betydelige investeringer. Og hvis oljeprisen er for lav, og på $20 fatet som har vært for lav, på 40-45 er det kanskje tilstrekkelig til å få nok investeringer, kanskje ligger den likevekstprisen litt annet høyere. Og det betyr at selskapene er nødt til å tjene penger på de gamle investeringene for å få investert nok i ny oljeproduksjon som verden fortsatt, nær sagt da, dessverre trenger. Vi klarer ikke å gjennomføre, altså selv en pandemi er ikke så stor, hvis i hvert fall tar 2020 rett, det er ikke så stor at det motsvares av det naturlige produksjonsfallet hadde vi holdt på med i en stund. Så akkurat nå så er oljemarkedet i litt sånn ubalanse, men vi ser at produksjonen er kuttet veldig hardt ned, og vi ser at verdensøkonomien er på full fart tilbake på varesiden globalt, så er nå gapet omtrent lukket. Et globalt detaljhandel er nå omtrent tilbake der den var i februar. I de fleste landene er vareforbruket høyere enn det var før pandemien. Også Norge ligger selvfølgelig skyhøyt over der vi kom fra. Tjenester og fly for eksempel ligger under, men oljeforbruket er på full fart tilbake igjen i takt med at økonomien bedres. Og det er for seg sånn sett godt nytt, selv om kanskje ikke alle dere liker det, konsekvensen for oljeproduksjon. Hva svarer så oljeselskapene og leverandørindustrien? Ja, altså, det er store forskjeller mellom selskapene. Jeg har ikke satt opp noen full oversikt, dere skjønte vel å ta med alt for mye arbeid og få den oversikten. Men BP er interessant, de vil kutte produksjon med 40% innen 2030. Og når de annonserte, så steg aksjekursen. Statoil heter ikke Equinor lenger, det heter Equinor. Og de vrir seg stadig, eller gradvis mot fornybar. Kanskje ikke så aggressivt, i hvert fall ikke oljeproduksjon ned, som det BP har annonsert. Men de tar jo voldsomt tak på havvind. Det eier i Scatec, altså solselskapet. Problemet for Statoil kan enkelt være at oljeselskaper er upopulære. Det er dyrt for dem å skaffe seg penger i lånemarkedet og på aksjemarkedet. Aksjekursen er lav. Hvis det hadde vært et grønt selskap, så hadde du fått kastet pengene etter seg fra investorer som trenger og ønsker å investere grønt. Og du stiller egentlig med et stort konkurransehandicap hvis du skal skaffe penger på oljeprising, oljeselskapsprising, og så skal bruke det på grønne investeringer. Og sånn sett virker forslag om å skille det ut logisk, men det kan være mange andre grunner til at Statoil ønsker å ha det i samme bedrift.
og de kan bruke mange dyktige folk som de ønsker å gå, la gå frem og tilbake, så jeg skal ikke blande meg bort i den diskusjonen, men finansielt sett så det utfordrende. Hva som skjedde på leverandørindustrien gjennom 19 var helt absurd, og det har fått en konsekvens også i år, med at Aker Solutions føder to barn, Aker Offshore Wind og Aker Carbon Capture. Offshore Wind hadde vi på morgenmøte i dag, og Capture hadde vi på morgenmøte her i huset på onsdag. Meglerne er dødsinteressert å lære om det, fordi kundene er interessert. Og det skiftet som kom i 2019, tror jeg var veldig, det er sin første halvår, det var at de fikk, leverandørselskapene fikk plutselig, når de møter jo sine investorer kontinuerlig, og plutselig så kom alle investorene og sa, hva gjør du med din eksponering mot olje og gass? Og de ble tatt liksom på senga, for de hadde jo sett dem, men ikke tenkt så mye på det alle sammen. Og i løpet av måneder så kommer forslagene om at, og de skjønner at de må endre adverd, fordi eierne deres krever det, og fordi det er der pengene renner. Hvis ikke de er i stand til å omstille seg, så vil ikke eierne være med på å finansiere deres drift videre. Veldig fascinerende. Og det henger sammen med det jeg startet med, at fokuset blant folket, blant investorene er en del av folket, er endret, og mekanismen er veldig åpenbare gjennom kapitalmarkedet. Om da oljeselskap og gamle leverandører, oljeleverandører blir vinnere, det vet jeg ikke. Jeg synes de skal få lov til å prøve seg. Nå tror jeg tiden min har gått ut her. Jeg tenkte å si litt om norsk oljesektor. Jeg skal bare si at det var på vei ned, oljeinvesteringen var på vei ned før korona. Oljeprisen, og under korona så det noe svartere ut, så fikk vi oljeprisen opp tilbake til 45 dollar, og så har vi da vedtatt store endringer i beskatningen av oljeselskapene, som man kan diskutere mye rundt, om dette var for å fremskynde de grønne skiftet, eller om det var for å hjelpe oss med koronaproblemer. Jeg tror ikke det er mange som i hvert fall er usikre på den begrunnelsen og den måten å gjøre det på. Nå tror jeg ser Anne står og har reist her, så nå skal jeg runde av. Jeg skal bare ta en helt til slutt. Du har et par minutter til. Ja, greit det. Jeg skal ta tre ord om norsk oljeavhengighet. Jeg kan ta en graf tilbake hvis det er to minutter. Oljeinvesteringen er kraftig redusert. Fra toppen i 13 ned til 17 og kom tilbake, er på vei ned igjen. Alle anslag som vi har for ulike kanter og for selskapene selv indikerer det. Det som er gode her, det er at dette viser investeringene i Nordsjøen som andel av norsk økonomi, pluss hva de kjøper for å drifte sokkelen og hva de betaler lønninger til de som jobber der. Oljeavhengigheten har blitt dramatisk redusert fra 2013 til i dag. Riktignok hadde vi en liten økning i form av at vi leverer mer til Nordsjøen gjennom 18 og 19, men nå er vi på vei ned igjen, og vi ligger nå snart på å kalle den laveste oljeavhengigheten sett fra leverandørsiden mot økonomien. Og det er da det første punktet mitt på neste graf her. Etterspørselen på oljesektoren er allerede godt redusert. Den kommer nok til å gå ned over de neste 10 årene. Jeg tror det er helt håndterbart for norsk økonomi og for norske selskaper. Det andre punktet om norsk oljeavhengighet er fryktelig viktig å ha med. Staten bruker ikke oljeinntekter. Den bruker avkastningen av et fond vi har spart til, fordi vi ikke har brukt oljeinntekter. Og det betyr veldig enkelt at selv uten en fersk ny oljekrone inn på fondet, så, og fondet ikke stiger hvis ikke da Tangen kan trylle fram et stort fond, det tror jeg kan få til, det er ikke det han skal gjøre i alle fall. Selv uten en ny krone på fondet, så kan vi bruke like mye penger fra fondet som før. Vi kan ikke øke pengebruken, men det er jo ved at fondet stiger, men det er jo ingen andre land heller som har et oljefond som stiger, som skal finansiere de offentlige utgiftene. Da må vi så for å finansiere offentlig utgiftsvekst med økte skatteinntekter som alle andre denne verden gjør. Og så har vi flaks. Vi har spart pengene om vi kan dekke de første 20% av de offentlige utgiftene uten å betale skatt. Det må alle andre gjøre. Det tredje punktet om norsk oljeavhengighet er at fastlandet vil ikke gå i minus uten oljeinntekter. Fastlandet eksporterer mindre til utlandet enn det vi skal gjøre for å finansiere importen, men tar vi med at fastlandet eksporterer mye til oljesektoren, og det jeg viste her i sted, så er regnestykket et helt annet. Selvsagt må de leveransene over tid snuse rundt, konkurrere mot import eller eksportere, og kanskje lønnsomheten blir noe lavere enn det vi har vært vant med enn å selge til oljesektoren. Men dette er høyst håndterbart for norske bedrifter og klarer over noen 10 år. Og dessuten så mottar vi da evigværende inntekter på oljefondet, som er det forrige punktet. Norsk oljeavhengighet er overdrevet, for å si det veldig enkelt. Vi har fantastisk glede av det, økonomisk, vi har bygd opp fondet, men vi skal kunne klare oss uten at det er en drivkraft i økonomien vår fremover. Så, proof of my pudding.
Hvis du trenger hjelp til bærekraftstrategien, så kan du gå på dette selskapet eller på mange andre som kan tilby deg all den hjelp du trenger for å bli flinkere på alle de tingene du lurer på. Og hvis du lurer på om finansfolk henger med, og du tror at de ikke henger med, så kan du gi dem tips om at de må bli med på fordypningsstudium i bærekraftig finans, arrangert av finansanalytikerne og Hanseskolen. Det grønne skiftet har kommet også til den blå skolen i Bergen. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Harald Magnus Andreassen. Vi kunne jo ha hørt på deg mye lengre, og vi kunne jo rett og slett ha brukt en halvtime på å stille deg spørsmål. Der er kommet mange av de. Du kan svare på noen av de i chatten, men jeg har et par til deg. Bare et poeng til det siste du sa om oljeavhengighet. De siste tallene som jeg så fra SSB viser at 139 000 stillinger i Norge, eller årsverk i Norge, er per i dag knyttet til oljenæringen, enten offshore eller leverandørindustri, hotell, restaurant og tilliggende herligheter. Da. Hvis man ser på en måte at mye av dette skal erstattes av andre arbeidsplasser, da, og du tar 139 000 arbeidsplasser og deler på 20 år, så er det altså kun 7000 arbeidsplasser man da skal erstatte i løpet av et år. Mens man da får et inntrykk av at dette er jo en katastrofe man står overfor. Hva tenker du om det? Ja, men tror du har tatt tallet innmari bra? Jeg burde brukt det samme tallet som du gjorde nå. Det er klart at å si det til en verftsarbeider som blir ledig, det føles ikke enkelt. Omstillinger i økonomien er vanskelig fordi som det angår. Men når vi ser på hva økonomien vår og alle andres er gjennom kontinuerlige endringer fra år til år, så er de endringene som kreves for å over på sikt da, over la oss si 20-30 år, et eller annet tall, avvikle den delen av næringslivet som server norsk oljesektor, ja, så vil de endringene være, altså jeg sier bagatellmessig, og det høres fælt ut. Jeg ble beskyldt da for å ha bedervet menneskesyn når jeg foreslo at vi skulle ta bort 1200 arbeidsplasser på taxfree, unødvendig taxfree import til Norge, eller salg da, av taxfree varer på flyplassen i Norge, og da hadde jeg et menneskesyn som jeg ble, altså av de som da drev den butikken, et bedervet menneskesyn. Så vi skal være forsiktige når vi omtaler folks arbeidsplasser, det skjønner jeg. Men dette er noe som går over lang tid. Det vi ikke tåler bra, det er hvis vi skulle få en ny nedtur som vi hadde fra 2014 til 2017. Den nedturen var ganske hardhent, og da ble jo ledigheten i Stavanger høy, og boligprisene falt der, og det var ganske hardhent. Men vi skal jo ikke ha sånne nedturer hele tiden. Vi har gjort det noe mye av avviklingen allerede når vi ser i forhold til økonomien vår, og resten tror jeg kommer til å gå i mye mindre krappe sykler og bety relativt sett mindre for økonomien enn den nedturen vi var igjennom som vi kalte oljekrisa, og som landet overlevde helt greit. Takk for det. Bare et spørsmål som er kommet fra mer enn de 400 som hører på her nå. Kan du gi oss et eksempel på grønn virksomhet som ikke på en eller annen måte har mottatt subsidier? Ja, jeg så det spørsmålet. Jeg er faktisk litt usikker hva jeg skal svare. Det enkleste er norsk vannkraft, som er den største grønne sektoren vi har. Den har ikke mottatt subsidier, den skattlegges hardere. Men på det nye, så er det jo riktig at dette, som det er mange teknologiske gjennombrudd, så har det jo vært statlig initiativ og støtteordninger som har bidratt. Men det bygges nå, så vidt jeg vet, så bygges det sol, og dette kan Jonas Meyer, min kollega som jo analyserer, kjempegod analytiker på fornybar, skulle vært her nå. Han kunne svart på det. Men det er jo det foretas nå mye investeringer, i, særlig på solsiden, som ikke er avhengig av statlige subsidier, fordi de matcher, altså det er selvfølgelig ikke Norge, men det matcher kostnadene ved å frembringe strøm på annet vis. Men at det i en oppstartfase vil være det er helt åpenbart. Men vi ser hvor fort kostnadene har falt, og vi er ikke kommet til bunnen enda. Så dette, sånn sett kan vi si at politikerne satte i gang, dytter i gang, og så vinner toget begynner å rulle på egen hånd, og nå er det kanskje ikke så avhengig av politikk lenger som det har vært. Eller det er ikke så avhengig av politikk lenger som det har vært. Det er jo Men det hadde gått mye bedre dersom politikerne hadde satt opp prisen på karbon raskere, selvsagt. Der er nok mange enige med det, men et spørsmål rundt dette med, der er funnet mye olje på norsk sokkel som enda ikke er bygd ut. Så om man stopper letingen, så vil man allikevel ha mange prosjekter i veldig mange år fremover som vil rulle og gått.
tatt i, hvis du ser på den oljeskattepakka, eller subsidiepakka som mange kaller det, da, som ble vedtatt rett før Stortinget tok sommerferie. Hvordan kan man se eller vurdere den i lys av det du andre, alt det andre du har sagt her nå, i lys av lønnsomhet og så videre? Er det en risiko Stortinget her har tatt på, ja, rett og slett på vegne av sin bygd? Ja, altså, du kan si at det Stortinget har gjort, og som da doblet skatteletten i forhold til regjeringens opprinnelige forslag, det gjør jo at det blir lønnsomt å produsere olje fra, til en langt lavere pris, altså for selskapene til en langt lavere pris enn det var før skatteendringen. Og jeg er ikke ekspert på det oljeskattesystemet, men alt jeg har lest om det tilsier at det er realiteten nå at det innebærer en betydelig, et betydelig subsidium, er jeg veldig usikker på om de som har vedtatt det egentlig skjønte hva de gjorde. Og det kan selvsagt føre til at en del prosjekter blir igangsatt som kan vise seg for dårlig samfunnsøkonomisk verdi for Norge. På den andre siden så er selskapene ganske forsiktige med å investere. De har ikke riktig nok Statoil en verdsetting av sine eiendeler til en trolig for høy oljepris, sånn som burde ha skrevet det ned. Men de bruker ikke den prisen når de tar beslutninger om nye felt som skal bygges ut. Og jeg er ikke sikker på hvor mye de kommer til å senke avkastningskravet, eller senke oljepriskravet for å foreta investeringene. Og jeg, hvis jeg hadde vært i oljeselskapet, så hadde jeg vært ganske bekymret for, eller i hvert fall lagt til grunn, at dette kan komme til å bli reversert, for det var for godt å være sant.